Latte Live i kveld. Hun hadde med seg et fullt litermål med rød saft. Og hun helte hele literen på det bindet. Jeg er han karen. Du er han karen. Torstein! Det er Anders Anundsen, og bare, bare han. Hei alle sammen. Så godt å se. Så bra å se at det er så mange som er enige med meg. Noe må gjøres. Det er derfor dere har kommet i dag. For å vise dere støtte. Noe må gjøres. Dette går ikke lenger. Vi kan ikke ha det sånn. Se på dette som skjer rundt omkring i verden. De rikere blir bare rikere. Det er flom halve året. Og Gaute Grøtta Grav får lov til å gi ut CD. Det går stort sett bra i landet da. Vi har ganske mye penger. Det er jo ingen tvil om det. Det er mye gryn i dette landet her. Og spesielt middelaldrende feite menn bruker jo summer tilsvarende et latvisk helsebudsjett. Når det kommer til sportsutstyr og spesielt tekniske klær. Når ble det dritviktig for 137 kilo tunge Leif å være aerodynamisk? Aerodynamikk har jo tydeligvis aldri betydd så mye som en liten tøddel i Leifs liv, men nå beiner han ut til å bruke 13 000 på en jakke fordi den puster. Opp på sykkelen. Det er dritviktig, skjønner du, at jeg har en jakke som puster. Nei, Leif! Det er viktig at du puster. Du holder på å dø. Kjøp deg en respirator. Det er billigere enn jakka. Og så har de folka, det sitter kanskje noen her i dag også, disse litt sånn Birken-folk, begynt å barbere leggene for å minske luftmotstand. Men det hjelper jo ikke det, Leif. Du må jo barbere av store deler av den greia her. Og så har de fått seg sånne junkie-solbriller som ligger helt inne i øyegropa, sånn at ikke noe stikker opp og fanger noe luft når de sykler alt de kan i 6 km/t. Det hjelper jo ikke det, Leif, når man-boobsene dine er her oppe og fanger luft. Du må jo ikke ha sportsjakke, du må jo ha sports-BH. Nå må vi ta oss sammen litt. Men selv om vi kanskje aldri har hatt det så bra som vi har nå, så har det heller aldri vært så mye klaging. Det er så mye klaging! Det er jo bare om å gjøre folk enten krenka eller klaging. Det er klaging overalt. Siste eksempel på klaging. Den nye operan i Oslo. Alle er enige, kjempesuksess. Flott bygg, turistene strømmer til. Alle billettene er alltid utsolgt. Alt er kjempebra. Men nå har de blinde begynt å klage på at operataket ikke er tilrettelagt for svaksynte. Er det bare jeg som synes det er litt rart? Er det ikke viktigere at vi ikke tilrettelegger inne i operaen, så de kan bruke en sans som virker? Og hva faen skal de oppå det taket gjøre i utgangspunktet da? Skal de gå rundt der med den der hvite stokken og si «Jeg vet det skal være en feit utsikt her et eller annet sted!» Ikke det at jeg ser en dritt, men dette er ikke tilrettelagt! I mitt diktatur, hvis ikke de blinde slutter å klage, så driter vi bare og forteller dem at vi bygger nye ting. Det er ikke noe verre enn det. Tusen takk for meg! Jeg synes noe av det verste jeg har hørt fra publikummer noen gang var, jeg tror jeg var i Drammen, og så fortalte jeg en vits, og så hørte jeg helt bakerst bare noen sa «Du er ikke noe morsom, du burde slutte!» Og så begynte jeg å prøve å finne ut hvem det var, men de sa aldri noe etterpå, så den bare ble helt sånn liggende, så jeg fikk aldri noe mer ut av det, så ble jeg liksom bare stående som fasit for kvelden, som var ganske vondt. Gjerne at du i Drammen, som sa at jeg ikke var morsom, burde slutte, om du bare kan melde deg, bare sånn at jeg får et ansikt på dritten. Smestad. Jeg heter jo Henrik, ja. Jeg har aldri hatt noen kallenavn. Jeg har alltid syntes det har vært litt kjipt.
jeg ville alltid med at folk skulle ha meg sånn Henke, eller kanskje, jeg synes ikke det var så kult, men det var liksom noen i klassen som hadde kule kallenavn hele tiden. Så jeg ville alltid det, i hvert fall da jeg var liten. Har ikke vært så opptatt av det nå. Men de siste årene så har jeg fått det litt sånn ufrivillig. Fordi det folk flest kaller meg nå for tiden er Hei! Hei! Er ikke du han karen? Du er han karen. Torstein! Det er han karen! Hei, hva er det karen? Hei! Du går på 7-11 nå, ja. Faen, kjøper kalsone du. Han kan kjøpe kalsone på 7-11 akkurat som oss. Faen! Som jo er et veldig hyggelig kallenavn, da. Bortsett hvis man tar det med hjem og ligger med det, og de absolutt må rope navnet ditt hele tiden. Det blir litt slitsomt til lengden. Det som er litt slitsomt etter at de har gått gjennom kallenavnet ditt, er at de vet ikke, et eller annet med fulle folk, gjerne fra Sunnmøre, at de alltid skal ta deg i headlock. Sånn. Fordi hvis man har vært på TV, så er det greit å ta folk i headlock. Og det... Ja, det er kanskje sånn, men det er jævlig slitsomt å plutselig være der og bare, hei, hei, ja, Har dere blitt spyttet inn i øyet av fremmede folk før? Det er så jævlig døft, liksom. Det var sånn, hei, ja, takk, nå må jeg gå med en sånn lapp i morgen. Tusen takk for det. Og så, de pleier også å komme med jævlig mye sånn hyggelige komplimenter, som er sånn, faen, rass. Det er alltid det man begynner med. Fy faen, rass! De fulleste er alltid fra Sunnmøre. Jeg vet ikke hvorfor, men de er det. Fy faen, ass! Så sier de sånne hyggelige ting som alltid, det er alltid dette komplimentet jeg får. Morten Ramm er jævlig rå! Takk. Jeg har en hjerne, og hjernen er et sånn fantastisk instrument vi har, men veldig ofte så er den en drittsekk. Jeg er veldig ofte uvennet med hjernen min. Jeg føler at den gjør mye feil. Særlig når jeg er sammen med andre folk, og ofte når jeg er alene også. Hjernen er sånn, fuck you, hjerne. Nå, ikke drit i å gjøre det her, for det er ofte sånn om natta, så vekker den deg sånn, husker du det du gjorde for 15 år siden, som var skikkelig kjipt? Det kan du ligge og tenke på nå en time, bare, what the fuck, what? Eller sånn, bare sånn, ok, nå må jeg huske, og jeg skal opp tidlig i morgen, har et viktig møte og sånn, da er det sånn, legge seg, to timer, våkne hver annen time frem til du skal stå opp, og da er du jævlig utslitt. Så den er sånn drittsekk, og så kan være sånn, noen ganger, det er bare sånn på pur faen at den bare, Henrik, ja, husker du den der drittlåta til Cher fra 1998, da? Hæ? Hvilken da? Do you believe in my other love? Faen, den har jeg ikke tenkt på 15 år, så bare... Den skal du tenke på i hele dag! Før sommeren så ble jeg face-rapet. Altså på Facebook, ikke sånn... ikke raped in the face, det er litt... Det er ikke sånn hyggelig å fortelle om, egentlig. Men at jeg hadde Mac'en min på jobben oppe og gikk ut. En drittsekk kompis av meg, som heter Robert Magnus Williamson, kom, satt seg ned og skrev noe, selvfølgelig som handlet om noe sånn, at jeg dreit på meg hele dagen, eller sånn døve ting som man skriver når man skal face-rape folk. Og det som er greia, at man må jo ta igjen når noe sånt skjer. Og så da sitter jeg, venter jeg på at Odd skal gå, og så går han ut av rommet. Går jeg bort til Mac'en hans, og så ser jeg at han har glemt å logge seg ut av banken, så jeg bank-rape han. Og det er litt kult, for noen ettertid så har jeg skjønt, fordi jeg bare tenkte sånn, hva faen skal jeg sette inn penger til nå? Så satte jeg en 3000 kroner til Miljøpartiet De Grønne. Og det er det eneste pengene de hadde til å markedsføre seg, og de vant så jævlig på det. Så vær så god, Miljøpartiet De Grønne. Og tusen takk for meg, det har vært veldig hyggelig å være her.
Paul har jo som meg flyttet ut av Oslo og stiftet familie. Du har nå riktig nok fått deg et litt større hus enn meg, men du har flyttet til Toten. Ja, det stemmer det. Har det påvirket dialekta di? Nei, jeg har ikke lagt om det enda i hvert fall. Fortsatt så er det ordentlig sånn. Det ble jo liksom litt sånn Oslo-mål når jeg flyttet til Oslo, og har ikke lagt om at noe. Så det blir likt. Men du har jo drivet med revy mye, og nå er du tilbake på stand-up-scenen. Er det stor forskjell? Nei, altså, det jo mye samme grep som altså. Gjell. Er det det faktisk? De får mer av. Ja, det det. Oh, ja. Ja, det det. Løvstener. Jeg skal illustrere her i løvstener. Oh, ja. Så det ikke noe forskjell på revy og stand-up egentlig? Nei, det ganske likt. Ja. Nå skal jeg prøve hele setet sånn i dag. Ja, da ler folk. Da blir det Er det mange her som vet hvem jeg fra før? Nei. Nei, veldig mye nei. Var det noe? Jeg vet, jeg har jo søster her i hvert fall. Det burde i hvert fall sagt ja, synes jeg da. Men jeg heter altså Paul Håvard Østby. Det jo et fantastisk artistnavn. Det jo de andre som på scenen i dag. Det liksom Saeed Ali, det Dex Carrington og Paul Håvard Østby. Klart, det jo dømt å bli komiker når du har et så tøft navn. Og jeg har faktisk jobbet som komiker i 14 år, så sånn sett det litt skuffende at det såpass få som kjenner meg her. Jeg tror det et par hovedgrunner til det. Jeg tror det viktigste at jeg har dobbeltnavn. Det jo veldig vanskelig å huske dobbeltnavn, så jeg tror det det som hovedgrunnen. I tillegg så har jeg et veldig vanlig utseende. Jeg har et utseende som veldig vanskelig å huske. Til og med kona mi slit innimellom. Stadigvæk har vi samtaler som, ah, det et eller annet kjent. Gi meg et hint. Ja, vi gift. Ja, Paul Harald. Det vanskelig å huske, altså. Men heldigvis så jeg lokalkjendis på Toten, og det veldig stas. Der blir jeg kjentet på butikken, og sist jeg skulle hente en pakke på posten, så måtte jeg faktisk skrive autograf, bare for å få pakka ut. Eller underskrift, som vi kalte det. Det jo mye det samme, egentlig. Og det jo litt forskjell da, på å være rikskjendis og lokalkjendis. For eksempel så det, hvis du ordentlig kjendis, da, rikskjendis, så du jo rett forbi køa på et hvert utested. På Toten, når det lokalkjendis, det litt sånn annet system. Derfor vi flyttet to plasser fram i køa. Det liksom dørvakten som ordner opp da. Ja, da har vi en lokalkjendis her, hvis du bare kan slappe den fram to plasser. Ja, for du som har meg Big Brother, vet du? Nei, jeg komiker. Ja, da det to plasser der bare satt. Og jeg ble jo sjelden invitert på kjendisfester, men det stadigvæk invitasjoner til dugnad. Så det veldig stas, altså. Men i hvert fall så har jeg da, som dere skjønner, altså, jeg fra Toten. Og jeg har bodd i Oslo i mange år, men nå nylig så flyttet jeg bare til Toten. Og det med å si, det anbefales. Det veldig stas å flytte fra byen til bygda. Får jo så mye mer for penger. Jeg husker når vi skulle selge huset, fikk vi takst på 5 millioner, og jeg rett inn på Finn. Hva den kan få for de penger der på Toten? Og det ganske mye mer, altså. Jeg fant jo fort et drømmehus, kjempestort, helt nytt hus, med utsikt over en vakker innsjø der, og en hage på flere mål fikk meg der. Du fikk meg en låve som stod på tunet, du fikk meg 150 mål skau, og så fikk meg 2 nedlagte skoler og en idrettsplass, og et fotballlag i 5. divisjon kunne få meg der. Riktig nok litt ned på tabell, men ganske bra lag, synes jeg, og et skolekorps kunne få meg hvis du hadde lyst, da. Heldigvis var det frivillig, og i tillegg så fikk man også store deler av både Gjøvikbanen og Fylkesvei 33. Så klart må jo regne med litt opppussing. Og det jo sånn, når den flytter, så må den regne med litt opppussing, og det det vært for oss også. Og da må den plutselig forholde seg til en del håndverkere. Og da har jeg lagt merke til at håndverkere, de svarer aldri klare ja eller nei. Umulig å få et ja eller nei fra en håndverker. Det jo sånn jeg har hørt at eskimoer, de har jo 100 forskjellige uttrykk for snø. Håndverkere, de har 100 forskjellige uttrykk for kanskje. I hvert fall det sånn på Toten, der melder sånn der, ja, det blir sikkert en ordnings. Jeg bare sier, ja, men kommer du da på onsdag klokka 9? Skal ikke se helt bort ifra det. Best på å stå på scenen er jo det kicket da, selvfølgelig, adrenalin-kicket. Når folk ler av noe du har sagt, det bare en veldig kul følelse. Mine damer og herrer, ta godt imot Yngve Skomsvold! Jeg litt dårlig på å vurdere om jeg har gjort det bra eller dårlig. Jeg kan ha gjort det veldig bra, men tror at jeg har gjort det kjempedårlig. Det beste hvis man har den gode følelsen selv, mens man står på scenen og føler at folk ler mye, helst. Det det beste. Riktig god kveld. Det jo et merkelig yrke dette her, stand-up-komiker og reiser rundt. Og det helt klart en jobb hvor det ikke noe spesielt praktisk å ha flyskrekk, så jeg glad for at jeg ikke har det.
Men jeg tror jeg har litt samme forhold til å fly som mange andre, at man kan få litt snev av flyskrekk av og til. Hvis det skjer noe litt sånn uventet på flyet, så hører en litt rar lyd, eller... Jeg kan bli litt stresset de gangene jeg hører at flykapteinen kommer bort til mikrofonknappen uten å si noe. Jeg sitter og forventer masse prat, den større her. Jeg bare, hva skjedde? Døde kapteinen, midt i setningen. Sjekk hva som skjedde. For flykapteinen er så glad i å prate i den mikrofonen der, og hver gang de sier noe så kommer han til en lyd først, sånn. Alt den der knirkelyden. Akkurat som de lurer på hva de skal si, skal de... Er det Bergen eller Bodø i dag, Frode? De vet jo hva de skal si. Jeg er sikker på at de gjør den der lyden bare for å gjøre inntrykk på damene ombord på flyet. Bare for å tøffe seg for damene, liksom. Se på at de står hjemme for å speile og øver. Skal vi se hva den kuleste knirkelyden skal du... Det er litt mye, eller? Der tenker jeg hva den. Den kjører jeg til Arlanda i dag. Jeg tror det funker, jeg tror hver gang kapteinen tar den der... Så sitter i hvert fall en dame ombord som tenker sånn, ja, men det høres jo litt kjekk ut da, ikke sant, Berit? Berit? Og de sier jo så mye unødvendig, og da er den... Ja, det er kaptein fra kokpit, jeg er så glad for at han sier hvor han er. For jeg har sånn marit om å sitte ombord i flyet, så sier kaptein sånn, ja, det er kaptein fra flytoalettet. Jeg har vært i Sharm el-Sheikh 2 uker. Så jeg kommer til å bli sittende her en stund. I dag er det Frode som skal bli for aller første gang. Lykke til! Og det gir seg liksom at dere har så mye på hjertet. Da har vi nå det bare skjedde på 30.000 fot. Dere har så parkert 4:15, 5 minutter før rutetid. Der nede er det 4 grader. Slutt oversikt, det er 3 minutter. Kom tilbake en senere anledning. Du har liksom sluttet å høre til for lengst. Nå tenker sånn, endelig er han ferdig. Da kommer du på engelsk, og da er det alltid bare sånn... Det synes jeg ikke er den heim der slipper. Og det var jo fortsatt ikke hele beskjedet til oss. Hva var det dere fikk vite som vi ikke fikk beskjed om? Så er det at de advarer mot turbulens. Det synes jeg litt rart, for turbulens er ikke farlig. Med mindre du reiser meg videre, da er det jo tilfellig. Men i utgangspunktet er ikke turbulens farlig, det vet jeg, fordi jeg leser en artikkel i KK. Så jeg er sikker på at hvis begge motorene brenner og laster, altså fordi jeg er på vei til å styrte, så kommer ikke kapteinen til å si noe annet enn... Ja, da ser det som at vi kommer til å lande litt tidligere blant. Og nå er det tillatt å røyke. Jeg røyker ikke, jeg hadde fyrt opp en stig da. Jeg er ganske sikker på. Folkens, det har vært veldig hyggelig å være her. Tusen takk for meg. Den verste introduksjonen jeg noensinne har fått, det er en introduksjon der hans sjefen sier sånn, ja, det skal være en liten overraskelse, og det er alltid en dårlig idé. Og så sier han, dere har vel alle hørt om Dagfinn Lyngbø? Og da står jeg og tenker, hva faen er det som skjer nå? Men så sier han, men ikke alle kan være like flinke som han, så ta vel imot denne fyren her. Og sånn er det, da går ikke det så bra, da, etterslett. Seksualundervisningen på små plasser er også ofte veldig mangelfull. Det er en grunn til det. Det er på grunn av han læreren du har i seksualundervisning, han har ikke lyst til å lære deg noen ting, for han må jo bo i bygden også, sant? Så hvis han står der bare, ja, analseks, det er sånn og sånn, så går vi hjem til våre foreldre og sier, han kan analseks, og så blir han der pervers i bygden. Det er sånn det fungerer i Norge. Jeg glemmer aldri den timen vi hadde med seksualundervisning. Vi fikk én time. Det er de røffeste 45 minuttene jeg var med på i hele mitt liv. Da skal vi lære oss om prokreasjon, menstruasjon og hygiene nedentil. Mye på 45 minutter når du er 11 år gammel, det kan jeg love deg. Og vi visste ikke at det var seksualundervisning engang, så vi bare åpnet døren til klasserommet, og der står han sånn, bruk kondom! Og vi bare, nå, hva som skjer her inne da? Vi skulker. Da tok heldigvis helsesøster over da, hun bare, da var gjerne litt brått, Kjell, kanskje du skal sitte her borte? Så hun har da 3 plakater oppe på kateteret, der det står menstruasjon, prokreasjon og hygiene. Og hun begynner med menstruasjon da. Og det, å ta innover seg fenomenet menstruasjon, når du er 11 år gammel gutt, og aldri har hørt om det før, er rimelig røft. I hvert fall så hardt og brutalt som hun forklarte det. Hun er bare sånn, jente, de blør ut av tissen en gang i måneden. Sånn er det! Det kan ikke stemme, det kan ikke stemme. Hva er det sykeste jeg har hørt? Ja, du må spørre. Har de slått seg? Fått en ball rett i eller et eller annet, ja. Nei. De har ikke slått seg, men for ting du kan bruke, sånn at det ikke har vært så mye søl, den måten hun valgte å legge seg på. Du kan bruke en tampong, og den stopper du opp i. Ja, ok, friminutt, nå holder jeg det lenge, liksom. Hun hadde med seg en tampong, da. Den har tatt opp i et glass med vann før friminuttet hadde begynt, da. Så den har jo marinert seg der i gode 25 minutter, liksom.
Så hun dro opp den motherfuckeren, og den er jo stor som en cola-boks. Og alle gutter bare, ja, vi skjønner at de blør da. Det der er jo helt sinnssykt. Løyhet. Hun hadde til og med seg et bind opp der, og det var et old school type bind. Det var ingen vinger i det hele tatt. Gedigent haleparti som lå der. Type dreamliner. Og jeg hadde ikke sagt at det ikke var sant da. Men hun hadde med seg et fullt litermål med rødsaft. Og hun helte hele literen på det bindet. Og så måtte vi sende det fra pult til pult. For å se hvordan det funket. Altså, tre jenter besvimte, de var, herregud. Og vi gutter sa, hvordan overlever jenter? En gang i måneden! Så vi gutter var så støttende i gymmen da, når jentene kom sånn og bare, vi kan ikke ha gym, for jeg er mensen. Lærer var sånn, dere skal ha gym, og vi bare hever oss inn, de kan ikke ha gym! Du kan ikke spille hjørnefotball i en sånn tilstand, ikke? Så det var dårlig stemning da. Og neste program var ute av prokreasjon da. Og der lå det bare ulike prevensjonsmidler foran her. En kondom lå der, en femidom, det vet jeg fremdeles ikke hva jeg er. Og en spiral lå der da. 10 minutter av de 45 minuttene handlet om spiral. Jeg har til dags dato ikke støtt på en spiral i min karriere. Det kan ha noe med meg å gjøre. 0 minutter om klitoris. Kanskje nevne at den finnes et eller annet sted inni der. Var ikke nevnt med et ord, den. Tok meg 6 år etter den timen å finne ut. Den finnes! 10 år etter det igjen. Og der var den faen meg. Altså, det tok sin tid, da. Seisten år tok det. Men jeg fant den. Jeg glemmer ikke den dagen. 14. februar 2009. Det er ikke kødd engang. Merkedag. Men vi hadde jo en plakat igjen da, og det var da hygiene nedentil da. Og nå hadde halve klassen besvimt, altså det var helt forferdelig. Og nå fant han læreren ut at nå må han si noe da, for han hadde satt og vært hvit i tryn i 40 minutter. Så han bare, ja, hygiene nedentil, ja, dette går ned da. Så han går bort, og der ligger noe saba og noe tena, jeg har fortrengt noe av det. Men da tar han opp en tannbørste. Så sier han, ja, dette er da en tannbørste. Og den bruker jente. Så vasker seg i underlivet. Fakta faen, Knarvik barneskole 1992. Jeg kødder ikke med dere. Så ille sto det til. Og jeg tenkte, dette må jeg dobbeltsjekke. Ja, men, vasker jenter seg virkelig nede med tannbørste? Og da sa han, ja, da gir deg. Og jeg gikk ut i livet og tenkte, sånn er forholdet mellom jenter og tannbørster. Og jeg var langt ut i voksenlivet før jeg mannet meg nok opp til å spørre med dine om det var sant. Vi satt og spiste middag, det er ikke et godt tidspunkt. Og så jeg ba, du, jeg må spørre deg noe. Og hun ba, ja, hva er det? Jeg ba, ok. Vasker dere der nede med tannbørste? Hun ba så på meg, ba, nei, er du helt idiot, du, eller? Men jeg har vært så nervøs. Jeg har liksom vært sammen med damer og bare sånn, du har ikke lånt min tannbørste, sa han, for det er sinnssykt ufint. Altså, jeg gjorde det slutt med en dame, men jeg var 29 for sånn et elektrisk tannbørse. Tenk at jeg ikke kan kødde med en gang. Så trenger batterier for å få det fjernet, altså. Så det var ikke bra. Du, tusen takk for meg, alle sammen. Dere var nydelig. Det er alltid veldig spennende å prøve en ny vise. Nå har jeg skrevet en helt fersk låt som handler om justitsministeren vår. Han får kanskje ikke til all verdens for mye pepper i pressen, men det lille han får til, det skal han da hylles for. Og jeg valgte Lillebrors vise av Alf Prøysen, fordi den handler om, ja, det er jo Lillebror, han får ikke til så mye, men det lille han får til, det blir voldsomt hauset opp. Så dette er en litt sånn, ja, skal vi si, ironisk hylles, kan vi si, ja, til Anders Andersen, ja. Norge har vært et alvorlig land. Her holder vi stand, så langt det går an. Forfriskende innslag av lett komikk har vært savnet i norsk politikk. Men hvem spiller endelig på folkets lag og tråkker i bare hver eneste dag?
Det Anders Anundsen og bare, bare han. Det det Anders Anundsen og ingen flere som kan. Anundsen politiets idol, et frihetssymbol, for de får bære pistol. Ryktene har likevel fortalt at annenhver dag går det galt. Å skyte seg i foten, vel, sånt kan skje. Og hvem den beste i Norge på det? Det Anders Anundsen og bare, bare han. Det det Anders Anundsen og ingen flere som kan. Anundsen synes han så bra, fryktelig bra, ja det skal han ha. Når pressen kritisk til hans parti, hvem det som da tar regi? Etter en nordkoreansk modell og lager en film hvor han hyller seg selv. Det Anders Anundsen og bare, bare han. Det det Anders Anundsen og ingen flere som kan. Anundsen har et erfarent blikk, men han får panikk av asylpolitikk. Om flyktninger kom hit da de var fem, så sendes de likevel hjem. For hvem syns det viktigere å ta fatt på fartsgrenser, Segway og eiendomsskatt? Det Anders Anundsen, syng med, og bare, bare han. Det det Anders Anundsen og ingen flere som kan. Allsang, det veldig FRP, veldig bra. Anundsen smiler og så blid, fryktelig blid, det null ironi. Inni seg føler han ingen frykt, han sitter så inderlig trygt. For hvem vet så godt at han kan jo lett få jobb hos Arnardo som klovn uansett. Det Anders Anundsen og bare, bare han. Det det bare Anundsen og ingen flere som kan.